Ja. Og lommebok? Ja. Med mye penge? Nej, ikke mye penge. Nej, men det er lite. Har du det her? Ja. Får jeg lov at tage op det? Ja. Ja, tusind tak. Oho, skal vi se. Ui, det er jo en dyb lomme her. Stor lomme. Med stor lommebok. Ja. Og pengene har du? Nej, ingen penge. Ingen penge, overhovedet ingen penge. Bare kort. Oho. Men jeg skal forsøge at tage dit kort der, om du holder i lommeboken slik, med begge hænder, og holde bra i det. Jeg skal forsøge at tage kortet, og du mærker det ikke. Alright? Ja, tusind tak. Jeg har håbet på, at der skulle være lidt kontant. Der kommer lidt mere her. Hvad har vi her? Telefon eller mere penge? Telefon. Og her er lidt hurtigt for lommen. Hvad har du der? Bilnøkler. Bilnøkler. Og hvad bil kører du i dag? Husker du det? Mondeo. Mondeo, det er fint. Det er tysk bil, det er Samsonite. Så det er bra. Helt ny. Helt ny. Okay, for politiet kanskje? Nej. Nej, ikke det. Og der er ikke så mye, ingen walkie-talkie, ingen pistol i dag. Nej. Pen har vi. Og i baklommer, ikke nogen kam? Nej. Kam? Kom, jeg har på hovedet. Jo, der er lidt tilbage. Og ingen papir, her fandt ingenting. Jo, nej. Hvad var det? Lommetørklæde? Har du lomme? Nej. Nej, det var bilnøkler til Mondeo. Og det her, det skulle jeg gerne have forsøgt, men det er lidt tøft at tage det her fine kortet her fra politiet. Men, aha. Ja, det skal vi forsøge at gøre lidt senere. Det var det ikke? Eller det er vigtigt. Så, det var det ikke. Men bankkortet, det har du. Har du kortet? Ja. Hvad er det? Og for lommer her. Nej, det var elastik. Den skal du ikke have med. I alle fall har du bilnøklen til Mondeo, og her har du nøklerne til politihuset også. Ja, det er bra. Utrolig. Veldig utrolig. Grei fangst. Robba til skinnet nå, Evgen. Hva? Robba til skinnet. Ja, robba til skinnet. Ja. Merker du noe? Nei, jeg merker jo ikke noe, men det er jo også han er bak meg på en måte. Han er bak meg på ryggen, og det er klart jeg merker ikke det når du merker ikke det. Og det er klart, nå vet jo en stort sett om det. Det er verre når du står og ikke har peiling, og du kan gå i gata i byen og ikke har snøring, så vil du ikke gå så fort, og du vil ikke merke det. De som skal på gaten eller på festival eller på sportspladser, der hvor der er mye folk, der gjelder det om å holde sitt intimavstand. Intimavstand det er de her 30 cm som du har her. Har du folk innenfor det, så skal man tenke på å komme litt tilbake, for så kommer du bort fra det. For tyverne, de behøver det her nærkontakt. Men det vil ikke du klare. La oss si, hvis vi regner nå at byen kommer, la oss si, estimat 40-50, det er ganske det kommer 30 000 mennesker til byen. Sånn, så vil det bli sånn det. Det blir sånn, og så blir det trengsel, og så blir det døtting. Og klart, hvis du har døtta bort med meg, så har ikke alltid noen ting, ikke sant? Lommetyver i Ålesund, er det et stort problem? Nei, på det dag, ikke det? Nei. Men det er spesielt under sånne... Spesielt under festivaler, hvor det blir mye folk og mye trengsel og mye sånne ting, så vil man nok kunne få det til å bli betydelig verre. Det hadde jo i hvert fall det i Bergen og i Stavanger. Man jo få gjort hos han som reparerer sko og sånn, få satt en ring i. Og som er sterk, som er sterkt, og så sikkerhetsnål, og så sette i bunnen av lomma. Ja, sikkert får du ta det, og så henger det. Ja, så får det ikke med seg. Det kan man ha som... Eller de som går på festival, og gjerne går med de her vesker. Det er jo også lett for lommetyvene å komme til, for der har de krykker når de jobber sammen. En, han åpner, nummer 2 han tar, nummer 3 han stenger det. Og det kan man igjen lett sikre, også bare med gummiband. Alt som koster mindre enn 50 kroner. Gummiband og en karabiner, og så bare sette rundt, efter man har tatt det på om livet. Så, og så fester det beltene. Og så fester det her. Så de er klare å sippe opp, så blir det bare sånn. Og det koster ingen sikring. Det tar ikke lang tid. Hva er den største feilen folk gjør da, som bortsett? Er det å putte lommeboka i baklomma? Den største feilen kanskje er at folk oftest, når de skal betale, i kiosk eller noe annet sted, de tar penger. De tar alt ut og viser. Helt tydelig hvor mye de har i lommeboken. Om du står bare litt på sne, så ser du, det er kanskje 10 eller 15 000 i, og så er det jo bare, han gir tegn til sin kompanjong som står ute.
Og så kommer de 2 andre også vigtige besked om, hvor lommebogen er, om det er en vask eller i lommer. Så har de fået signal. Han, der står inde, har set det. Han tager et lommetørklæde og tørrer sig om munden, og sætter han det i baklommer, så er lommebogen der. Sætter han det i forlommer, er det der, eller i vaske, så de andre får signal med det. De bruger bare ganske vanlige grejer til at give signal, som de andre har som.